Ingenting skjedde. Ingen kom inn døra og fortalte at mamma hadde kjørt i grøfta, at pappa hadde fulgt henne tilbake til hytta i lyset fra lommelykta. Ingen flere lyder. Lukas og Magnus pustet nesten ikke, i frykt for å gå glipp av noe. «Du låste ikke døra», hvisket Magnus. «Det kan ha vært et dyr», sa Lukas like lavt. De hadde sett elg rundt hytta et par ganger. Dessuten hadde de hørt rådyr løpe gjennom skogen flere ganger. Men dette var én tydelig lyd, og deretter stillhet. De ventet et par minutter til. Dørhåndtaket beveget seg ikke. «Vi må bare slappe av», sa Lukas så brått at Magnus skvatt. «Snart kommer mamma og pappa hjem, og vi kan ha en rolig kveld. That's it!» «Hva gjør vi om de ikke kommer?» «Hvorfor skal vi snakke om det? Klart de kommer. Det tar tid å få bilen opp på veien igjen. De er sikkert dritsure begge to når de kommer. Best å være forberedt på det verste.» «Jeg vet at det ikke er lurt å tenke på sånt, men jeg gjør det likevel», sa Magnus snurt. «Jeg er bare skrudd sammen sånn.» «Da må du skru deg sammen på nytt. Konsentrer deg om å slappe av», sa Lukas irritert. «Du er i hvert fall ikke mye avslappet. Det er du som girer meg opp. Ja, gi meg skylda, som om det er jeg som har fått oss oppi der.» «Du kunne jo vært litt mindre positiv da de foreslo å dra på hytta.» «De foreslo det aldri. De bare bestemte det.» «Dessuten har pappa mistet jobben. Skal jeg mase om Syden igjen når vi ikke har penger til det?» «Hørte ikke at du foreslo noe annet», sa Magnus, bøyde seg fram og pekte på brystet til broren med pekefingeren. «Jeg var i hvert fall skikkelig negativ», mente Lukas. «Så du tror noen sukk vil få dem til å forandre mening? Vet du hva? Mens du var på kjøkkenet, sa jeg til pappa at jeg ikke ville hit. At jeg ikke syntes det hørtes ut som en skikkelig ferie. Men jeg ville ikke at du skulle høre at jeg var redd.» «Fy fader, du er alltid så pysete, Magnus. Ikke tør du sette ut for bratte skibakker. Du har lyset på om kvelden. Ikke vil du se filmer med 18-årsgrense. Hvis jeg ikke har lyst til å se skrekkfilmer, trenger jeg ikke å gjøre det. Du må ikke tro at du bestemmer noe selv om du er ett år eldre enn meg.» Magnus syntes det så ut som Lukas skulle til å smile. «Jeg er sikker på at du holder på å pisse i buksene nå», sa storebjørn. «Hold kjeften din! Synes jeg lukter litt urin, jeg. Har du skvettet, eller? Nå holder det!» Magnus gikk mot broren. De hadde slåss en rekke ganger. Lukas pleide å vinne, men Magnus hadde vokst en del i det siste, og med litt flaks kunne han lære broren en lekse. «Den her trekker du tilbake», sa Magnus og la armen rundt nakken på Lukas. «Ha, nesebordene mine fylles av piss!» De veltet ned på gulvet og rullet frem og tilbake. Magnus merket at broren hadde et kraftig grep rundt overkroppen hans, mens han selv strammet armen rundt nakken til Lukas av all kraft. De sparket fra og sendte en stol i gulvet. Magnus forsøkte å åle seg oppå Lukas, men det var umulig å komme seg rundt og opp. Han merket det kjapt. Broren hadde allerede kontrollen. Likevel ga han seg ikke, og la inn et par rykk med armen. I et siste desperat forsøk prøvde han å løfte seg opp ved å sette føttene i gulvet, i en slags edderkoppvending. Han kunne like gjerne gitt opp. Broren var i ferd med å knuse ham igjen, tvinge ham til å be om unnskyldning, klemme luften ut av ham. Nå kom smerten. «Hva i...» utbrøt Lukas. Magnus kjente at broren brått slapp taket. Han skulle til å manøvrere seg over Lukas, men kjente forvirret at broren ikke lenger prøvde å holde ham nede. «Se der!» sa Lukas med nesten ugjenkjennelig stemme. Magnus kunne ikke se hvor broren pekte. Nå hadde han muligheten til å legge Lukas i gulvet. Kanskje kunne han tvinge ut av ham en beklagelse. I hvert fall få ham til å vise litt mer respekt. «Se da!» «Hva var det Lukas maste om?» Magnus nølte. «Fy fader!» sa Lukas på innpust og trakk seg vekk fra Magnus. «Se i vinduet da!» «Vinduet?» spurte Magnus og stanset helt opp. Først så han brorens skrekkslagne ansikt vendt mot langveggen. Magnus fulgte blikkretningen og kikket mot vinduene. Hva så han? Utenfor glasset registrerte han bare svart kveld. Men han hadde aldri lest slik angst og frykt i brorens ansikt. Huden var helt hvit, øynene vidåpne. Han gapte svakt. «Hva så du?» spurte Magnus. «Det var henne», sa Lukas med lett skjelving i stemmen. «Hvem henne? Gale Gunda?»